Skal nu se på hvordan vi kan løse ganske vanskelige ligninger grafisk også i GeoGebra. Og en del eksempler på vanskelige ligninger finner du i gul i sirkel 10 B-boka. Og det eksempelet jeg skal vise her, det på side 40 i sirkel 10 B. Det oppgave 4154 F side 140 nei side 40 i sirkel 10 B. Og i den oppgaven står det at vi skal løse denne ligningen. Parentes x pluss 1, parentes x minus 1, lik x i andre, og x i andre det skriver man x gange x i GeoGebra, akkurat likadan som i Excel, pluss x pluss 2. Så det da den ligningen der som skal løses her. Tidligere har vi sett at det går an å sette venstre sida til å være lik y, og høyre sida til å være lik y. Og så finne skjæringspunktene mellom de to funksjonsuttrykkene. Men det vil ikke virke helt her. Så i stedet for at vi kaller høyre og venstre sida for x og y, nei y, så må vi bruke en annen skrivemåte for en funksjon enn bare y er lik. Og den andre skrivemåten, den for eksempel sånn som det her. Og da skriver du f parentes x. Og da har vi, det liksom, det her en funksjon av x. Altså når jeg putter inn x i det her, så får jeg ut et tall. Så det bare en annen måte å skrive y på, kan du si. Men de y-verdiene jeg får ut her, de vil være koblet til funksjonen f. Vi ser at den der, den på funksjonen på venstre side her. Funksjonsuttrykket på venstre side der. Og nå kan vi ikke skrive at den høyre sida også f av x, som man sier. Funksjon f av x. I stedet så kaller vi den for funksjonen for eksempel g av x. Og dermed så får de to forskjellige navn i de der to funksjonene. Så høyre sida g av x, mens venstre sida f av x. Og da går det å skrive om denne ligninga sånn at den ser sånn her ut. F av x lik x, parentes x pluss 1, parentes x minus 1. Dette er den skrivemåten du blir å bruke på videregående skolen. Så det er den som er vanlig der. Men så i stedet for nå å skrive at y er lik det her, så skriver vi at f av x er lik det der. Og så gjør vi det samme med g av x, altså den andre høyre siden. G av x er lik x gange x, pluss x, pluss 2. Så. Og de der to funksjonsuttrykkene kan vi nå skrive inn i algebrafeltet her nede. F parentes x lik
x plus 1, parentes, parentes, x minus 1. Da ser du at da tegner GeoGebra den inn, akkurat likadan som den tegner det inn hvis man skrev at y er lik det der. Og vi kan da skrive inn det andre funksjonsuttrykket, g av x er lik, ikke spørsmålstegn, men er lik, x gang x pluss x pluss 2. Ser du at det dukker opp en annen graf her. Begge de der to er jo det man kaller for andregradsfunksjoner. Og grafene er typisk sånn andregradsgrafer. Skjæringspunktet er ikke her på høyre sida, det er noen steds oppe på venstre sida her. Du ser at her går de to grafene mot hverandre, og de vil skjære hverandre et stykke her oppe. Så jeg må flytte meg oppover dit for å finne hvor skjæringspunktet kan ligge. Og da flytter jeg med de her tingene jeg har skrevet, sånn at de fortsatt er inne i bildet. Da. Sånn. Og så flytter oss enda litt lenger opp, sånn. Ja, det kan være greit. Så kan vi flytte her tilbake til siden her, sånn at det er lettere å se. Lese de tingene. Sånn. Så nå har jeg funnet den plassen der de to grafene skjærer hverandre. Det er en eller annen plass her. Og hvis du husker fra tidligere, så kan vi finne skjæringspunktet mellom to objekter og gå hit opp og trykke på skjæring mellom to objekter. Hvis jeg nå trykker først på den ene grafen, og så på den andre grafen, så får jeg opp et punkt her der skjæringspunktet er. Og det skjæringspunktet kan vi da høyreklikke på. Husk på å trykke på pilmerkingen og gå på egenskaper, vis verdi. Og da ser du at det punktet der, det har koordinatene minus 3,8. Så løsningen er da at x er lik minus 3. Så hvis man da putter inn minus 3 på hver side, på venstre side og på høyre side, her, og regner ut hva man får, så vil man få ut 8 på hver side. Så løsningen på denne ligningen er at x er lik minus 3. Og det kan vi skrive inn her. Løsning. X er lik 3. Ok. Og du kan da også vi kan flytte litt på den her sånn at vi får også x-aksen med. Det blir nødvendig å zoome en del. Sånn. Og så flytte på de her tekstgreiene for å få alt med på visningene. Ja, har jeg et komlat her, beklager det. Sånn. Den er f av x, og den er g av x. Så hvis jeg nå skulle lage det der små linjene inn til aksene, så var det jo først å gå hit bort og velge normal linje, trykk på punktet, så på x-aksen, og punktet, og så på y-aksen. Finne skjæring mellom de linjene og aksene. Sånn, og sånn der. Og så legge et linjestykke opp på den. Og oppå den. Går man på pilen, og så høyreklikker man på den lange linja. Går på, trykker på vis objekt, så forsvinner den. Den forsvinner jo ikke, den blir skjult av samme her. Så har vi bare de små linjene igjen her, og dem kan vi endre egenskapene på stilen. Og så gå på stripla linje,
på begge to. Sånn. Så kan vi flytte litt på det, på de koordinatgreiene her, og så endre fargen på hver av grafene. Og gjør den litt tjukkere, sånn som jeg bruker å gjøre. Sånn. Og sammen med den andre grafen. Sånn der. Så metoden er ikke så veldig forskjellig fra den metoden vi brukte når vi løste en enkel ligning. Den skiller seg fra den med at vi setter ikke at y er lik venstre side, og at y er lik høyre side. Men vi skriver opp det her f, parentes x, parentes slutt, er lik det der. Og g, parentes x, parentes slutt, er lik det som er på høyre side. Og da kan du finne skjæringspunktet mellom de to grafene her. Så det er da metoden for å løse litt vanskeligere ligninger i GeoGebra, grafisk. Jeg håper du fikk med deg det her, og at du klarte å følge med på det jeg gjorde. Det meste står jo her på siden, liksom hvordan jeg tenkte og hva jeg skrev inn. Det var jo hver av de her uttrykkene jeg skrev inn i det her skrivinnfeltet. Og så brukte jeg der skjæring mellom to objekt for å finne skjæringspunktet mellom de to grafene. Ellers så er det jo ganske likt det vi har sett på før. Det som ville ha skjedd hvis jeg hadde skrevet inn y på begge der. Hvis jeg hadde y her i stedet for f av x og g av x, så vil jeg ikke få GeoGebra til å finne det skjæringspunktet der. Så høres jo litt tullet ut, men det vil rett og slett ha skjært seg. Jeg vet at det er tåpelig vits, men ja. Så når du har litt vanskelige ligninger, så bruker du det der f av x, g av x i stedet for y. Men ellers så er måten du løser på ganske likt det som gjelder for enkle ligninger og to ligninger med to ukjente. Takk for oppmerksomheten.